Hola amigos, her er jeg igjen med en av den fineste palmen jeg vet omtrent, i hvert fall en av de høyeste. Den står jo rett ut forbi bare Aurelio. Jeg har vært på en lang og god sykkeltur i dag med å sykle Tropianos. Får se når jeg publiserer smartrunner på Facebook litt senere hvor langt det ble alt i alt. Fornøyd er jeg i alle fall, det er det ingen tvil om. Jeg kommer til å bli en dag å være litt stolt av. Ja, jeg har fått mange spørsmål hva jeg mente med det jeg skrev på Facebook i går. At ikke nødvendigvis alt i livet var like bra. Ja, men det er jo bare sånn det er. Det lå ikke noe spesielt bak det, men jo da, det gjorde faktisk det. Jeg må jo si at jeg hadde trodd at den utstillingen til Knut skulle bli en stor suksess. Men det har han ikke blitt. Og det synes jeg er jo litt plagsomt. Og jeg hadde faktisk trodd at den skulle føre til oppslag i nasjonale medier, at TVE 1 og kanskje til og med Kanal 3 og Telefinko og sånn skulle komme til å dekke den utstillingen, men det har ikke skjedd. Så jeg må si at jeg føler meg litt sånn utdreten på grunn av mine feilvurderinger. Jeg hadde jo også overfor Paco som driver Bara Ludao skissert at jeg trodde at alle bildene kom til å bli utsolgte. Jeg synes Knut er en god kunstner, og ja, Paco var enig med meg, men den gang ei, nei. Nei, det er ikke godt å være spåmann om fremtiden, og her dreit jeg meg skikkelig ut. Bomde 100%. Ja, ja. Livet går videre, som jeg skrev. Blodpumpe verken og fremdeles, så det er ikke så gale. Ha det godt.